Takk, president. Jeg har følgende spørsmål til finansministeren. Bedrifter melder at avskrivbart produksjonsutstyr i saldogruppe D blir inkludert i enkelte kommuners eiendomsskattegrunnlag ved utskrivning av eiendomsskatt. Mener finansministeren at en slik vurdering er i tråd med det handlingsrom kommuner har i henhold til eiendomsskatteloven? Og hvis ikke, hva vil han gjøre for å stoppe en slik praktisering av loven? Finansminister Sigbjørn Johnsen. Ærede president, det heter i eiendomsskattelova paragraf 4 annet ledd at, sitat, bygninger og anlegg skal reknas sammen med verket eller bruket når det hører til eller trengs til verksdrifta. Arbeidsmaskiner og tilhørsle og ting som kan settes i klasse med slik, skal derimot ikke reknas med uten tingen er en part av selve foretaket, sitat slutt. Regelen innebærer altså at en ved verdsettelsen og utskrivningen av eiendomsskatt skal inkludere gjenstander og utstyr som er knyttet til bygninger og eller anlegg som utgjør verk og bruk. Bestemmelsen gjelder bare for eiendommer som kan kategoriseres som verk og bruk. Det er derfor ingen kobling mellom denne bestemmelsen og reglene i skattelovens paragraf 1441 om saldogruppe D, som representanten Flåtten viser til. Saldogruppe D omfatter personbiler, traktorer, maskiner, redskap, instrumenter, inventar med videre. Flere av disse alternativene vil etter eiendomsskatteloven anses som arbeidsmaskiner og tilhørsle, og vil derfor ikke bli gjenstand for eiendomsskatt. Typisk vil løsøre normalt dette utenfor det som inkluderes i eiendomsskatten. Bestemmelser i eiendomsskattelova har vært oppe til behandling i rettsapparatet en rekke ganger. Gjennom høyesterettspraksis er det utviklet nærmere prinsipper for hva som skal regnes med. En sentral dom framgår av Rettstidene 1999, side 369, den såkalte Bøckmann-dommen. Saken gjaldt en bedrift som produserte isolerglass. Høyesterett viser til tidligere dommer der det framgår at grensedragningen var basert på hvorvidt anlegg og bedrifter var så sammenknyttet at de ikke praktisk eller forretningsmessig kunne skilles. Det vil si om de fysiske utfordringene eller de økonomiske konsekvensene gjorde det mindre aktuelt å flytte virksomheten. I vurderingen inngikk også spørsmålet om bygningen kunne brukes til andre formål. I Bøckmann-dommen la Høyesterett til grunn at bygningen kunne brukes i annen virksomhet uten å foreta endringer som ville innebære uforholdsmessige kostnader. Maskiner som var boltet fast, men som kunne flyttes uten at det medførte spesiell verdireduksjon, skulle ikke inkluderes ved utskrivningen. Som det framgår av dette, så vil kommunene måtte foreta en konkret vurdering i de enkelte tilfeller. Hvor de eiendomsskattepliktige er uenige i kommunens vurdering, vil det være anledning til å kreve overtakst. Videre vil det være anledning til å reise sak for domstoler om prøving av gyldigheten av kommunens vedtak. Endelig kan spørsmålet bli gjenstand for såkalt lovlighetskontroll med hjemmel i kommuneloven. Enkeltpersoner kan imidlertid ikke påklage kommunens vedtak etter de sistnevnte regler. Jeg har ikke grunnlag for å uttale meg om hvorvidt det er begått feil ved utskrivingen, slik representanten Flåtten antyder. Finansdepartementet har ikke instruksjonsmyndighet i forhold til kommunenes utskriving av eiendomsskatt, men vil kunne uttale seg om lovtolkning og vurdere eventuelle lovendring dersom det kommer tilbakemeldinger som tilsier at det er behov for dette. President. Flåtten. President, takk for svaret. Jeg vil gjerne ta utgangspunkt i den siste delen av finansministerens svar. Fordi han refererer jo til eiendomsskatteloven, som jo også sier at dette skal være en part av selve foretaket. Men jeg skal ikke gå inn i diskusjonen om det ene eller andre skal være med. Jeg vil heller stille oppfølgingsspørsmålet slik. Hvis finansministeren blir overbevist om at det foregår en betydelig forskjellsbehandling og en forskjellstaksering og et forskjellsskjønn rundt omkring i de norske kommuner som har eiendomsskatt, nettopp i grensedragningen mellom produksjonsutstyr og selve eiendommen. Vil han da være villig til å se nærmere på det? Finansminister Johnsen. President, først bare understreke det som jeg sa i svaret, at det er kommunene som da i første rekke skal gjøre en konkret vurdering. Men dersom det skulle vise seg at det er en ulik praksis, og at det på en måte er
noe som skjer i mange tilfeller, at det da kan dokumenteres at det her kan ha utviklet seg en praksis som i strid med det som på en måte blant annet intensjonen i Bøckmann-dommen, så skal jeg selvsagt se på saken. Svein Flåtten. President, da synes jeg at svaret i hvert fall litt positivt, for jeg oppfatter jo gjerne slik, president, at Finansdepartementet ikke alltid synes at hverken kommuner eller andre de beste til å vurdere ting rundt det skattetekniske, men at de selv kanskje gjør den jobben best. Og sånn at egentlig jeg fornøyd og vil faktisk bruke det utgangspunktet og den åpningen som jeg her tillegger finansministeren for å se nærmere også på, ikke på kommunenes praksis og gripe inn i det, for det er fullstendig klart at man ikke kan, men at hvis dette virkelig viser seg å være et stort problem, villig til å gå inn i det. Finansminister Johnsen. President, jeg synes egentlig det var et bra svar selv også. Og det klart at Finansdepartementet, vi alltid åpne for å se på ting, dersom det kan ha utviklet seg en praksis som ikke i tråd med de intensjoner som ligger til grunn for loven, med forskrifter og så videre. Så det som en da trenger i tilfelle en konkret sak som vi kan ta utgangspunkt i, president.